er det endelig vår igjen, og nå skal vi ta og hjelpe en vintertrøtt plen. Den ser litt vissen og trasig ut akkurat nå, men med litt gressfrø og litt toppdressing, så er den snart grønn og fin igjen. Det er viktig at plenen er tørr før du begynner, og da kan du bruke en rive for å dra opp det visne gresset og få luft ned til røttene. Alternativt kan du bruke en plenlufter som du da kan dra og kjøre over, og på den måten så vil du også få opp en del mose som løsner, og den raker vi bort og fjerner. Mange lurer på hva toppdressing er. Toppdressing er et tynt, næringsrikt lag med jord som legges utover gresset slik at det faller ned mellom plantene, og så gir det en god ekstra start. Da skal vi ha ut toppdressingen, og da er det lurt å legge sekkene utover slik at det er lett å tømme de ut der hvor de skal være på plenen. Rist opp sekken før du heller det ut, for da får du løsnet jorden og den er lettere å bearbeide. Og er det store klumper i jorda, så kan du bare knuse det med riva. Så drar du det utover til et tynt, fint lag som da kommer til å drysse ned mellom gresset i etterkant. Når vi har raket utover toppdressingen i et tynt, fint lag, så kan vi drysse på litt gressfrø. Og på den måten så styrker vi den eksisterende plenen med litt ekstra planter innimellom, og da får vi en tettere og finere plen. Etter at vi har lagt ut gressfrøene, så kan vi vanne godt, og på den måten så er vi egentlig bare å vente på at gresset spirer og gror. Gjødsling venter vi med til gresset er kommet i god vekst, slik at vi ikke skader de små nye røttene. Når gresset er kommet i god vekst, så kan vi begynne å klippe. Og klipper vi ofte, så vil vi også få en mye tettere og finere plen utover hele sommeren.